Dette Asbjørn Brekke Show. Og her han, Asbjørn Brekke. Hallo! Hjertelig mandag og velkommen til å få besøk her I Asbjørn Brekke Show! Jeg har så innmari god samvittighet om dagen, for jeg har begynt å trimme. Det eneste fysiske jeg gjorde før, det var å gå og handle, men så nærbutikken her litt vel nære, så det ble ikke så mye trim ut av det. Men derfor så meldte jeg meg inn I sånn treningsstudio. Så etter å ha handlet på lørdag, så gikk jeg innom treningsstudio og spaserte en halvtime ekstra på en sånn tredemølle. Det var ganske uvant. Nesten litt skummelt. Det er ganske vrient å holde balansen på en sånn mølle. I hvert fall når du går med fire fulle bæreposer igjen da. Den feilen gjør jeg ikke igjen, så neste uke så tenker jeg nok at jeg tar den der ergometersykkelen I stedet, for da kan jeg bare henge posene på styret. Men nå det bare å begynne å krible I magen, for nå begynner det! Bra! Det nærmer seg I jul, så I kveld så passer det bra med litt sånn skikkelig julestemning her. Og det passer også bra, for det kommer en artist som aktuell med ny juleplate. Og etterpå kommer jesebilsjåfør Petter Solberg, som aktuell med... Ja, sikkert aktuell med nye julkapsler. Men først, her hele Norges bidrag til Eurovisjons høyeste 12-poengsum vinnende gjennom tidene. Finalist, suverene vinner I Grand Alexander Pibak! Alexander Pibak! Hallo. Jeg kanskje litt sent ute, men gratulerer med seieren. Det var helt fantastisk. Jeg kan liksom ikke tro at hele Norges Alexander Rybak sitter her. Men du egentlig russisk, stemmer det? Jeg født hviterusser. Hviterusser? Ja. Hviterusser, det har jeg ikke hørt. Hviterusser. Vil du ha litt å drikke? Nei, takk. Nei? Du drikker ikke alkohol? Det det som hviterusser? En russer som ikke drikker? Akkurat, hviterusser. Du sier det, ja. Da vet vi det. Men Alexander Rybak, du har jo hatt en helt eventyrlig karriere, og du virker jo veldig inspirert av eventyr. Hele den der låta. Norske naturen og... Ja, og norske eventyr og hele... Altså at du og du ligner jo litt på en sånn Ivo Caprino-figur. Ja. Men, og til og med den låta Fairytale. Fairytale, det betyr... Eventyr. Det betyr eventyr. På engelsk. Og den handler jo om at du... Den handler jo faktisk om en heks. Jeg har hørt deg fortelle at den handler om en heks. En eks. Ja. En heks? Nei, en X. En X? Og det bokstaven X? Det handler om en jente som jeg var sammen med før, en X-kjæreste. Åja, så du har vært sammen med en jente som var en skikkelig heks? Nå tror jeg du blander litt fantasi og virkelighet her, Alexander. Men du jo ikke bare populær I Norge, du reiser jo hele verden rundt. Litt rundt vært... her og der, ja. Ja, hvor var du sist? For noen dager siden så var jeg I Russland. Du har vært I Russland? Mm. Du til og med populær I Russland? Ja. Det ikke mange nordmenn som har klart å bli populær I Russland. Det vel omtrent bare deg og Arne Treholdt. Ja, for eksempel. Ja. Det fikk jeg noe å tenke på, ja. Utrolig godt gjort. Men Alexander, mye av barndommen din gikk med til sånn øving og musikk. Og... Så hvordan, jeg bare lurer, hadde du noen venner og leker og noe å koble av med? Da hadde jeg hardkjøret, for du gikk jo på en, sånn, du gikk på en skole. Hva heter den skolen du gikk på? Baratue. Hm? Baratue. Baratue? Det høres jo veldig hjerteskjærende ut, da. Du har ikke hatt noe... Ikke noen leker eller venner, bare hatt due.
Det er vanlig i Hviterussland at man gir ungen en due og en fiolin. Men hva heter den skolen? Det heter bare Due Musikkinstitutt. Så du har bare due og gått på en skole som heter bare due? Ja. Det er jo merkelige greier. Men du, jeg så deg forresten på Skavlan, og der fortalte du at du har en gal tilhenger som er så besatt av at hun følger etter deg hele tiden. Og det er, du har til og med laget en musikkvideo om en sånn her gal fan. Vi kan før vi snakke videre, så kan vi se litt på den. Og jeg beklager, jeg misforstod, for jeg trodde det var hun som fulgte etter deg, men det er du som følger etter... Her var det du som gikk av ganske... Det er en annen video. Det er en litt eldre sang, kan man si. Og det er en eldre sang? Åja. Akkurat så du har laget en gammel sang som handler... Så du har laget en gammel sang som handler om at du følger etter en dame, og nå har du laget en ny sang som handler om at du er så irritert fordi det er en dame som følger etter deg. Ja, man kan se det på. Ja. Jaha. Det er karma, da. Karma. Hva slags dame er dette her? Hvor kommer den fra? Det er en dame på 33-35 år fra Israel. Hva er det egentlig hun gjør? Hun driver jo og reiser til Norge stadig vekk for å henge utenfor leiligheten til vennene mine og foreldrene mine og sånn, da. Ja, ja. Jo, men det... Ja, ja. Du fortsetter, det kunne vært verre. Okay. Ja, du får trøste deg med at hun ikke har skrevet en sang og spilt inn en musikkvideo og reiser ut i hele Europa for å snakke om hvor koko du er. Jeg tror jeg tar et sånt glass likevel. Åja! Oh, det skal du få. Det var jo litt av en nyhet. Der gikk Alexander Rydbakk fra å være hviterusser til å bli vanlig russer. Det var hyggelig. Litt av et TV-øyeblikk. Men du, har du mye kontakt med familien din i utlandet? For vi har en overraskelse til deg på TV Norge. De har nemlig vært og møtt en slektning av deg, som gjerne ville sende en liten hilsen. Vi skal ta og sende en liten hilsen på deg her. Det er spennende. Hello, Alexander Jørgi her, din onkel, your uncle, Sergei. Som sender mycket hilsen, sier hallo! Vi er mycket nära, very close family. Så jeg har också varit i confirmation for Alexander, jeg har varit. Yes, and he get lot of present, you know, for confirmation. You get money and racer, machine, racer, yes. But from Uncle Sergei, jeg gir vi honom upplås bara Barbara! So yes, vi er mycket nära. I love him very much. So, Alexander, thank you very much. You are talking to our day. We have a very happy family. And remember, Tereshka Mudil, Jada Barbara Pateshka. I tell him, when you fuck a plastic doll, no need for condom. So, all Russian saying. Great. Efter 40 sekunder pause, så skal vi fortsette til damen. Men aller først, så skal vi ha en... 40 sekunders pause, og så fortsetter vi programmet. Greit. Alexander, husker du den gangen du var på Skavlan og du begynte å flørte med den der skuespilleren? Lena Endre. Ja, hva var det du sa til henne da? Du sa at... Hun var helt fantastisk nydelig, sa jeg. Og så sa hun at hun var alt for gammel for meg. Jeg håper du kan være like hyggelig mot neste gjesten min her i kveld. For her kommer nemlig racerbilsjåfør Petter Solberg! Ja. Kjempestanser har dere. Vær så god. Ja, veldig hyggelig, veldig hyggelig.
Blom, blom, blom. Jeg skal ta den originale versjonen etterpå for deg. Åja. Men Petter, utrolig hyggelig å ha deg. Det er helt sånn, det kiler sånn i magen. Jeg får helt sånn flåklipp av Grand Prix-følelse bare å se på deg. Så ja, vil du ha et lite glass? Nei, jeg kjører hjem, vet du. Du kjører? Ja, jeg har vært sjåfør, jeg vet det, hele livet nesten, så jeg må... Ja, du klarer ikke å skille jobb og privat. Du kjører. Nei, det blir gærent. Da tar jeg helt av. Ja. Greit. Men du er jo vår aller, aller beste racerbilsjåfør gjennom tidene, og har til og med, du har til og med blitt verdensmester. Vi må jo bare se på noen bilder der som viser fra da du vant hele der rally-VM på her. Det så jo ut som den champagneflasken her. Den har ligget i bagasjerommet i hele sesongen. Ja, jeg drakk ikke mye av den heller. Nei, men et lite tips når du skal åpne sånne champagneflasker, er faktisk at hvis du holder litt på skrå, og holder en hånd under, når du åpner, så spruter det ikke så fælt når korken går. Ja. Det er synd å måtte sløse bort så mye god champagne. Ja, jeg har gjort mye av det også, for å si helt ærlig. Så, ja, men da husker vi det til neste gang. Ja. Takk skal du ha. Men jeg så det, det var to stykker. Det så ut som det var to stykker inne i bilen der. Hadde du en passasjer, eller hvem var han andre? Ja, det kalles kartleser, kan du si da. Så han prøver å fortelle for meg hvor jeg skal kjøre hen, og bremse og... Og sånn svingen fungerer. Jo, men du vet at på Klas Olsson nå, så får du jo kjøpt sånn GPS-kartleser. Så du slipper å ha med en hel person inn i bilen. Jeg har prøvd det også, men det går ikke. Nei, du må lese bruksanvisningen ganske grunnig. Vi må snakke litt om idrettsgallaen. For der vant jo, du ble jo kåret til årets idrettsutøver. Ja, men er man egentlig idrettsutøver når man er racerbilsjåfør? Du sitter jo liksom bare dypt nede i en lenestol og strekker ut høyrebeinet. Det er et veldig godt spørsmål, altså. Det er det, men for min del så må du være i toppform. Du må være i toppform? Jeg og kartleseren. Ja, men det viktigste er vel at motoren er sprek og trimma. Den er også sprek og trimma, helt klart. Ja. Men du må være i toppform også, helt... Ja. Helt seriøst. Men Petter, du begynner jo å bli en veteran, men du holder på fortsatt... Nei, vær forsiktig nå. Nei, men du begynner jo å bli en veteran, men holder fortsatt på for fullt. Vi kan jo se et klipp her fra årets sesong. Dette er vist fra Frankrike nå i oktober, hvor vi ser på Petter Solberg her. And here is Solberg now. Oh, but he's wide and off into the vineyards. I think he's completely lost his bearings straight across and back into the vines and into a pole. He's actually knocked it down and... I heard it all. Det var jo... Jeg må jo nesten spørre, hva er egentlig pensjonsalderen for en rallybilsjåfør? Det så jo skummelt ut til deg. Var du alene inne i bilen, eller? Nei, jeg hadde med kartleseren som... Du hadde med kartleseren der? Som skulle... Var det han som ba deg ta til høyre inn i vindrankene? Dette er ikke noe unnskyldning, men jeg kan ta en liten forklaring da. Du trenger ikke å unnskylde. Altså, når man først er på biltur i Frankrike, så er det jo hyggelig å se litt av det vakre landskapet. Men det var en ting som slo meg her. Hvis vi kan se det igjen på slutten her, få se på klippet der. For du gjorde jo litt skade. Her krasjet du inn i en sånn stolpe som knekker. Og så ser du deg sånn, så kjører du bare videre så fort du kan. Du trodde ikke du ble filmet der? Det er greit at man har dårlig tid, Petter, men jeg synes jo at du kunne tatt og lagt igjen en lapp med navn og telefonnummer. Så når du har eget jetfly, så har du råd til å gjøre noe for det der, altså. Jeg kjører pent, altså. Nei, det tror vi ikke på. Men du, nå har det vært så utrolig mye snakk om bil, nå må vi prøve å snakke om noe litt annet. For du er jo gift.
Og din kone, hva driver hun med? Ja, hun driver med bil i alle Norgesmester. Hun driver med bil? Driver med bil og Norgesmester i rally har hun vært også, så hun... Ja. Da tror jeg vi snakker om noe annet. Vi snakker om dine foreldre, for du har jo dine foreldre. Hva gjør din far? Han kjører lastebil, ja. Han kjører lastebil? Vi snakker heller om din mor. Ja. Hva gjør din kjære mor? Hun kjører varebil. Men begge to har kjørt bilcross i 10 år, da. Så men du har en sønn på 10 år. Han kan da umulig ha sertifikat. Hva er det han liker å drive med? Han ble faktisk 11 akkurat nå, men han fikk sin første bil når han var 5. Han har kjørt bil siden. Han kjører crosskart. Ja, nå begynner han å bli bilsyk her. Nå tar vi en pause fra bilprat, men etterpå så blir det jul igjen. Men først, her er innslaget med han der avisbudet med Ove Hoff Valgfag. Da er dessverre straks programmet slutt, men det er jo snart advent, så vi må få litt julestemning her. Sånn. Alexander, kan du bare begynne å spille noe sånn julemusikk? Sånn der. Bra. Og så, Petter, kan ikke du bare si, kan du si noe på engelsk? Kan du si takk for i kveld? Kan du si takk for i kveld og ha en god adventstid på engelsk? Kan se inn i kamera her. Thanks for tonight. And happy advent time. Yeah. Perfekt. Jeg får så julestemning når du snakker engelsk, for du begynner så innmari om den der julekalender på TV2. Greit. Da kan du bare synge, Alexander. Så, Petter, kan ikke vi ha litt juleverk? Så kan vi klippe på limen ditt, så sier vi bare... You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Julenissen kommer om 28 dager igjen til jul! Da vi ferdig for i kveld. Takk for i aftens! Og alle kan si at du har vært grei, så tror jeg nok sikkert han kommer til deg. Julenissen kommer om 28 dager. Julenissen kommer.